Hei og velkommen til Nordnett. I dag har vi besøk av hydrogenselskapet Nel. Med oss i studio har vi selskapets nyoppnevnte CEO, det er Håkon Voldal. Velkommen skal du være. Takk for det. Nel er for øvrig et godt kjent selskap blant våre kunder. Jeg tror det er 26 000 av våre kunder som eier aksjer i selskapet, så de gleder seg til å høre hva Håkon snart skal presentere. Det blir en todelt seanse. Først blir det en presentasjon, og så avslutter vi hele med en Q&A-seanse. Og så er det viktig å presisere, som vi alltid gjør i disse seansene, at de ikke skal være ansett som investeringsråd. Vårt mål er utelukkende å bli bedre kjent med selskap, og ikke minst lære mer om bransjen som de opererer innenfor. Håkon, du overlater ordet til deg. Takk for det, Roger. Takk for invitasjonen. Jeg skal prate om Nel og bruker som utgangspunkt fjerde kvartalspresentasjonen, selv om den kanskje ikke er super relevant med tanke på hva det er vi ønsker å skape i Nel. Hvis vi starter med hva er Nel, så er vi et hydrogenteknologiselskap som jobber med å lage teknologi for elektrolyse, der man splitter vannmolekyler i hydrogenmolekyler og oksygenmolekyler. Og vi lager stasjoner som gjør at du kan fylle hydrogen på biler og lastebiler og busser og andre kjøretøy. Vårt formål det er å sørge for at man får utnyttet potensialet til fornybar energi og bidra til å fjerne klimautslipp, det som vi kaller på godt norsk dekarbonisere verden. Noen faktapunkter om Nel. Nel startet som en del av Norsk Hydro helt tilbake på 1920-tallet. Den første elektrolysøren ble installert på Notodden i 1927. Og så ble det bygget et stort anlegg på Vemork kraftstasjon i 1940. Det var på 167 megawatt. Det er da åtte ganger så stort som det største hydrogenanlegget som finnes i verden i dag. Så det er vår historie. Så ble jo deler av Norsk Hydro overtatt av Equinor, og så ble Nel skilt ut fra Equinor i 2011. I 2014 så starter historien til det moderne Nel, kan vi si. Da gikk vi på børs. Vi har solgt 3500 elektrolysører siden 1927 til mer enn 80 land rundt omkring i verden. Dessverre er veldig mange av de elektrolysørene små. Og det vi skal snakke om i dag er hvordan man går fra, eller at utviklingen nå går fra å selge småprodukter til å selge virkelig store produkter som kommer til å endre verden på mange måter. Vi har solgt over 100 fyllestasjoner til mer enn 14 land. Vi har produksjonsanlegg i Norge, på Herøya, utenfor Porsgrunn, i USA, i Connecticut, og i Danmark, i Herning. Vi har et globalt salgs- og markedsapparat. Vi har ca. 600 ansatte. De siste årene har vi ansatt rundt 100 personer i året. Vi har blitt en foretrukket partner for mange ledende selskap, kommer litt tilbake til det senere, rundt omkring i verden, som ønsker å få til noe innenfor hydrogen. Og vi har per nå 3 milliarder kroner til å finansiere veksten vår. Ser vi på fjerde kvartal, så hadde vi da 400 millioner kroner i omsetning, så det begynner å bli en liten butikk ut av dette her. Lønnsomheten var dog svak. Jeg kommer tilbake til hvorfor den var det. Hvorfor taper man 200 millioner kroner? Det er jo ikke bra, det er mange som tenker, og det er det jo ikke, og så finnes det årsaker til det. Vi har jo investert nå enormt i fabrikker, i organisasjoner, ta på oss oppdrag rundt omkring i verden. Det koster penger. Du får alle kostnadene med en gang, mens inntektene kommer senere. Så alle de flotte kontraktene som jeg skal snakke om at vi har vunnet i fjerde kvartal, og den store ordreboken som vi nå har, den har vi ikke begynt å levere på enda. Den begynner vi å levere på mot slutten av 2023 og inn i 2024. Og det er grunnen til at bunnlinjen er rød. Det tar tid å bygge et stort selskap. Det som vi ser på nå, det er jo hvordan kan vi snu dette? Jo, da må vi få opp inntektene. Dette handler om skala. Og det beste målet på om du klarer å få til det, det er jo om du får ordre. Uten ordre så klarer du heller ikke vokse topplinjen din. I fjerde kvartal så fikk vi da ordre for nesten 1 milliard kroner. 2,5 ganger det vi tok som inntekt, klarte vi å få som ordreinntak.
Og det betyr at vi nå har en ordrebok på 2,6 milliarder kroner, som selvfølgelig er den høyeste beholdningen i selskapets historie. Og vi har disse 3 milliarder kronene til å finansiere veksten, så vi tåler disse tapene. Det som er fint å se er at cashbeholdningen den begynner å stabilisere seg noe på grunn av at kunder nå driver med forskuddsinnbetalinger på kontraktene, så brenner vi mindre kontanter. Noen av nøkkelordrene da, i kvartalet det var at vi fikk vår største kontrakt noensinne på 600 millioner kroner fra et selskap som heter Woodside Energy, som er et stort olje- og gasselskap, hovedkontor i Australia, men dette prosjektet skal leveres i USA. Så 600 millioner kroner, det er en vesentlig ordre for Nell. Vi fikk også 120 millioner kroners kontrakt fra Statkraft, som er Europas største aktør innenfor fornybar energi. De ønsker å bygge opp en portefølje på 2 gigawatt, og det å få være da med på å levere det første anlegget til Statkraft på 40 megawatt, det er spennende. Vi fikk også en kapasitetsreservasjon på fyllestasjoner, og så tenker man, er det så spennende? Ja, det er spennende fordi det er en vesentlig ordre, 16 stasjoner, så denne ordren kan bli verdt opp mot 200 millioner kroner, men det er fra et ledende, eller skal vi kalle det et globalt energiselskap, og det er akkurat det som er viktig for Nell. Vi ønsker å jobbe med store kunder som kan gi oss flere kontrakter i fremtiden. Woodside er et sånt selskap, Statkraft er et sånt selskap, denne aktøren innenfor fyllestasjonssegmentet er et sånt selskap. Og så har vi inngått en avtale med General Motors, som jeg går ut fra at de fleste kjenner til, hvor de sammen med Nell skal jobbe med å ta frem verdens beste PEM-stacker, som vi kaller det. Det finnes 2 teknologier innenfor elektrolyse, alkalisk og PEM. Nell har begge teknologiene, og dette er en av dem. Så vi skal jobbe sammen med General Motors på å ta frem den beste teknologien innenfor dette området. Det kommer jeg tilbake til også. Og så fikk vi da 6 millioner dollar i finansiering fra energidepartementet i USA for å være med på å utvikle disse PEM-elektrolysørene videre. Altså det vi nå også jobber med GM på. Etter at vi lukket kvartalet så fikk vi 120 millioner kroners ordre fra en aktør i Nederland. Så det var ikke sånn at Q4 var et unntak. Vi fortsetter å signere kontrakter. Og vi har også tatt en beslutning om å fullautomatisere og ekspandere produksjonskapasiteten vår i USA til 500 megawatt. Kommer litt tilbake til det senere også. Dette er kanskje, som jeg sa, noe av det viktigste. Hvordan er det ordreinntaket og ordreboken utvikler seg? For det er det som avgjør inntektsveksten til Nell. Og får vi høyere inntektsvekst, så får vi selvfølgelig også bedre marginer. Vi får en lavere de faste kostnadene blir en mindre andel av inntektene, og da er det lettere å styre mot lønnsomhet. Så dette handler om å gjøre seg større og fetere. Da må ordreinntaket opp og se hva som skjedde i Q3 og Q4. Det er altså opp fra et par hundre millioner i kvartalet til nesten 800 millioner i Q3 og nesten en milliard i Q4. Og det har ført til at vi har mer enn doblet ordreboken vår i løpet av ett år. Så dette er en utvikling som er veldig gledelig for Nell. Så er det ikke sånn at vi nødvendigvis kommer til å signere kjempestore kontrakter absolutt hvert eneste kvartal, men vi har tro på at det kommer mange flere store ordre, og at vi skal fortsette å bygge ordreboken vår. Jeg skal snakke litt om utviklingsavtalen med General Motors, fordi jeg tør påstå at innenfor elektrolyse i dag så finnes det 2 plattformer, som jeg nevnte. Det er alkalisk. Den lager vi i Norge. Det er den som vi har tatt med oss fra 1927. Så har vi selvfølgelig gjort forbedringer underveis, så vi selger ikke 100 år gammel teknologi, men den har vi utviklet og modnet gjennom mange år. Skal du kjøpe elektrolysør i dag og bygge et stort hydrogenanlegg, så bør du kjøpe en alkalisk løsning. Den er billigst og sikrest. Den har vi full kontroll på selv. Innenfor det som kalles PEM, som er en annen teknologi, så har den et potensial som er veldig spennende, fordi den bruker vesentlig mindre plass, og den kan bli vesentlig billigere og enda mer effektiv enn den alkaliske teknologien på sikt. Men det er noen men. Det er mye utvikling som skal skje. Vi har vårt, la oss kalle det veikart, da, eller plan for å komme dit. Men så ble vi kontaktet av General Motors, som har brukt også titalls milliarder kroner på å lage brenselceller for hydrogen. Og så sa de at vi har brukt masse penger på å lage brenselceller. Det hjelper jo ikke hvis det er kjempedyrt å fylle hydrogen på fyllestasjonene. Så vi må jo hjelpe dere med å få ned kostnaden på å produsere hydrogen. Altså vi må hjelpe dere med å selge teknologi som gjør de som skal selge hydrogen til
eierne av kjøretøyene i stand til å selge hydrogen billig. Så da vil vi gi dere tilgang til den kunnskapen vi har, slik at vi kan få til dette sammen. Så vi jobber nå sammen med General Motors på å ta frem verdens beste teknologi for PEM elektrolysører. Og det er utrolig spennende og et privilegium at de har valgt Nel, og jeg tror det sier litt om den posisjonen vi har innenfor hydrogenmarkedet også, at General Motors velger Nel ut av alle selskapene de kunne ha valgt. Vi har som sagt tro på hydrogenmarkedet. Det er ikke nå snakk om at man lurer på om hydrogen blir viktig. Spørsmålet er hvor stort det blir og hvor raskt det kommer til å skje. 2021 og 2022 var årene hvor det virkelig begynte å komme store ordre. Altså man gikk fra å levere anlegg på 1, 2, 5, 10 megawatt til å få kontrakter på flere hundre megawatt. For Nels del så begynte det å skje i 2022. Da fikk vi våre to absolutt største kontrakter på flere hundre megawatt. For å få til det så må du ha en ganske stor produksjonslinje. Det er mye utstyr som skal produseres. Nel har den eneste helautomatiserte fabrikken i verden for produksjon av alkaliske elektrolysører. Den kan produsere 500 megawatt. Så det betyr at vi kan ta ca. to store prosjekter da, på 200-250 megawatt i året. Vi ønsker å gjøre mer. Derfor så bygger vi nå linje 2, som er copy-paste av linje 1 med noen forbedringer. Den er oppe å gå 1. april 2024. Da har vi 1 gigawatt samlet kapasitet. Og så kan man si at det da danner grunnlaget for ca. 3 milliarder i omsetning. Bruker noen runde tall her da. Herøya, som er der vi bygger dette her, kan gå opp til 2 gigawatt. Så per i dag så har vi 1/4 som er utnyttet. Vi kommer opp til 50% og kan ekspandere videre. Det kommer vi til å gjøre om vi får flere ordre. I USA, hvor vi har denne andre teknologien, så har vi hatt veldig begrenset produksjonskapasitet, 50 megawatt. Det er ikke veldig mye. Det har vi nå sagt at vi skal gjøre noe med. Så vi investerer nå 250 millioner kroner for å tidoble kapasiteten i USA. Igjen så er det sånn at de har to konkurrerende teknologier. De har litt ulike styrker og svakheter, og det kommer an på hva business casen til kunden er og hva du skal bruke utstyret til, med tanke på hvilken plattform du velger. Så for oss er det en fordel å ha begge plattformene i porteføljen. Det gjør at vi kan gi kunden gode råd, og ikke som alltid si at den ene teknologien er fantastisk og den andre er dårlig, for det er ikke sant. De har ulike styrker og svakheter. Og så er vi i gang med å se på, når vi nå har bygd ut, la oss si vi bygger ut hele fabrikken i Norge da, og vi kommer opp til disse 500 megawattene, hva da? Jo, men vi ser jo for oss at det kan komme prosjekter på flere gigawatt. Det er kunder som ser på å bygge ut 1, 2 og 3 gigawatt, og det er ett prosjekt. Hvis de skal gjøre det og velge Nel, så kan ikke vi bruke mange år på å levere det utstyret. Vi må ha en kapasitet som gjør at vi kan betjene den kunden i løpet av, la oss si, 12-18 måneders produksjonstid. Derfor ser vi nå etter et sted i USA hvor vi potensielt kan bygge en 4 gigawatts fabrikk, og vi kaller det en sånn gigafactory, for det er jo det man skal kalle store fabrikker nå om dagen. Vi har gått fra 150 potensielle siter ned til 3, og kommer til å ta en beslutning i løpet av de nærmeste ukene hvilken site vi skal bygge på. Det er nå en liten sånn skjønnhetskonkurranse mellom delstatene, hvor de ser på hvor mye støtte de er villige til å gi Nel for å bygge fabrikk i akkurat deres stat. Jeg skal si litt om strategien på elektrolyse. Som jeg sa, elektrolyse blir stort. Det går fra smått til stort. Det er hevet over enhver tvil. Hva er det Nel ønsker å gjøre i det markedet? Jo, vi ønsker å ha en markedsandel på 20-30% utenfor Kina. For å få til det, så må vi skalere opp produksjonskapasiteten. Vi må, som jeg sa, kunne ta store ordre og levere kjapt. Men det holder ikke bare å ha produksjonskapasitet, du må også ha de beste produktene. Så vi jobber med det, ha de beste produktene til en konkurransedyktig pris. Og så må vi tilpasse forretningsmodellen vår, slik at vi klarer å levere på dette her, for det er ingen liten jobb vi har foran oss. Kjapt sett så tror vi at i 2025 så vil nesten 90% av markedet bestå av store kontrakter. Vi går fra å levere komplette småanlegg til å levere kjempestore anlegg. Og jeg har vært inne på dette før, vi bygger da kapasitet, kan gå opp til 2 gigawatt på Herøya, 500 megawatt i USA, 4 gigawatt i ny fabrikk, og så får vi se om vi trenger noe utover dette. Men dette tar oss også da til 6,5 gigawatt, og da begynner det å bli stort. Vi kan ikke, som jeg sa, bare ha kapasitet. Vi må også ha det beste.
utstyret. Vi har 100 års erfaring. Det er viktig, for dette er utstyr du ikke skal tulle med. Det er noen sikkerhetsregler som skal ivaretas. Det er noen driftsaspekter som du skal tenke på når du opererer dette her. Og vi har nå veldig mange ansatte som har lang fartstid innenfor bransjen, og i tillegg så jobber vi selvfølgelig med partnere og kunder for å utvikle oss videre. Det omsetter vi i de beste produktene. Så vi har produkter ute i markedet i dag, men vi jobber selvfølgelig med at de skal bli mer effektive, energieffektive. De skal bruke mindre strøm, slik at kunden sparer penger på å operere dem. Og så skal vi selvfølgelig få ned investeringskostnaden. På de alkaliske, som dere ser på toppen, som er noen lange, svære rør, så skal vi ned 40% i løpet av de neste 4-5 årene. Vi skal ned 70% på den nederste teknologien som kalles PEM. Og grunnen til det er at PEM er nesten dobbelt så dyrt som alkalisk i dag. Derfor så er det større potensial for å få ned kostnaden. Og så må vi fokusere. Fordi Nel har vært litt all over the place, som man sier på norsk. Vi er nødt til å være skarpere i gjennomføringen om vi skal få til dette. Vi kommer til å gå fra å levere komplette anlegg med masse tredjepartsutstyr til å fokusere på de produktene som Nel tilvirker og designer. Og så får vi bruke partnere til å levere det andre. Så i stedet for å gjøre 100% av en hydrogenfabrikk, så gjør vi nå kanskje 40%. Vi kommer til å standardisere leveransene og mindre skreddersøm, slik at vi kan få marginen opp og kvaliteten opp og gjennomføringen til å gå raskere. Og så kommer vi til å fokusere på Europa, Nord-Amerika og det vi kaller eksporthubber, der hvor det er billig fornybar kraft og mye hydrogen kommer til å produseres for eksport. På fyllestasjonssiden så ser vi at vi taper masse penger, og det er noen utfordringer. Vi har satt ut veldig mye umoden teknologi som vi sliter med nå, fordi nå begynner disse stasjonene å bli tatt i bruk, og så ser vi at de er ikke så holdbare og så gode som de burde vært, disse fyllestasjonene. Så hvorfor holder vi på med det da? Jo, fordi det kommer til å bli et marked, kanskje ikke for personbiler, men for tungtransport, hvor du ønsker å bruke hydrogen som drivstoff. Og grunnen til at vi er der, det er at det er noen av de største energiselskapene i verden, Shell er et av dem, har sagt at vi skal bygge ut hydrogen fyllestruktur for tunge kjøretøy. Og vi ønsker å jobbe med Nel. Nei, utstyret deres er ikke fantastisk, men det er det beste som finnes. Og dere må fortsette å jobbe sammen med oss for å skape denne infrastrukturen. Så det betyr at vi skal fortsette med dette, men vi kommer til å dreie fokuset. Igjen så ser vi at det kommer til å gå fra fylling av masse småbiler til at fylling av tunge kjøretøy sannsynligvis blir det dominerende segmentet på sikt, og det er det vi satser på. Det er ikke din personbil. Jeg er enig med de som sier at i veldig mange land så kommer batteribiler til å vinne. Ikke noe problem med det, men på tunge kjøretøy så er det en del fordeler med hydrogen. Så det vi skal gjøre, det er at vi skal gå fra da og fokusere på personbiler til å fokusere på tunge kjøretøy. Vi skal slutte å lage skreddersømsløsninger til alle småkunder rundt omkring i hele verden til å selge standardiserte produkter til noen få høyvolumskunder. Vi skal slutte å gjøre alt selv, for det har vi gjort, og vi er ikke fantastiske til alt. Vi er veldig gode til noen ting, men så må vi bli flinkere til å jobbe med partnere for å få kvaliteten på produktene opp. Og så skal vi slutte med en ekstremt komplisert tilvirkning, hvor vi setter sammen deler til å sette sammen moduler, hvor i stedet for at vi står og lager elskap, så får vi elskapene levert. Så da skal jeg gå inn for landing her og oppsummere. Hva var det viktigste de siste 3 månedene? Jo, det er at vi har sagt at vi skal ta 20-30% av markedet for elektrolysører. Vi har hatt en fantastisk ordreinngang på nesten 1 milliard i løpet av 3 måneder, og vi har den største ordreboken i selskapets historie på 2,6 milliarder. Vi tiltrekker oss partnere som General Motors for å lage fremtidens teknologi. Vi fortsetter å utvide kapasiteten vår, går til 1 gigawatt i Norge og 500 megawatt i USA. Vi kommer til å gå fra å se på lette kjøretøy i fyllestasjonsvirksomheten vår til tunge kjøretøy, og vi har sikret oss en reservasjonsordre på 16 fyllestasjoner i USA fra et av verdens største energiselskaper. Ja, takk for det, Håkon. Her var det mye spennende å ta tak i. Vi tar en kort pause, og så kommer vi tilbake med en oppfølgende Q&A-seanse. Så det er bare å henge på.